alle røykte den tiden, i Billie Holidays tid, i 20-30-40-årene, i den tiden denne musikken ble til. Alle lokaler i Chicago og New York, som vi har sett bilder fra, var fulle av røyk fra mange hundre sigaretter. Og inne i den røyken, omgitt av alle disse menneskene, sto Billie Holiday og sang blues, og var alene i verden. Ut av all denne røyken fløt en liten del av Billie Holidays stemme. Den midterste delen av Billie Holidays stemme fløt ut av røyken, og gjennom sprukne høyttaler og lydhode med stålstift. Og vi forsto hva hun sa uten å forstå mer enn et ord her og der. Hvordan kan det forklares? Det kan ikke forklares. Don't explain. Et sted inni oss finnes det noe som ingen kirurg har sett. Noe ubeskrivelig. Noe uten intellekt. Noe skammelig og vakkert. Noe som kan få svære flokker mennesker til å stå og hyle av hat. Jode, pakis, nigger. Eller få oss til å elske. Til å smile til hverandre over frokostbordet og huske nattens søte hemmeligheter. Innenfra dette uforklarlige kommer det som amerikanerne og etter hvert vi andre kaller the blues. Å forklare blues. Hvordan kunne vi forstå hva Billie Holiday følte? Hun hadde besteforeldre fra Afrika. Hun vokste opp mens hun visste at hun var hatet av millioner steinharde mennesker. Et liv i angst. Hvordan kan vi forstå det? Vi som ikke har følt annen redsel enn en viss bekymring for ikke å komme inn på lærerskolen til høsten, kanskje. Vi kan ikke forklare alt, og det samme kan det være. Da Billie Holiday hadde levd nesten hele sitt korte liv, sa hun, med en sprukken gammel stemme. The blues is such a mixed up thing. You just have to feel it.